Hvem er jeg? Trine Knudsen er navnet. Så jeg er ansatt som førsteamanuensis i blåsefag her ved Institutt for musikk på NTNU. Drevet med musikk? Ja, alltid. Det tror jeg vel absolutt jeg kan si. Dette vet jo min mor og far mer om enn meg. Moderen er musikklærer, så hun oppdaget vel tidlig at det bodde mye musikk i meg da. Hvorfor det er viktig å formidle musikk? Jeg tenker, hva er alternativet? Hva annet kan man gjøre med musikk enn å formidle den? Det er jo selve musikkformidlingen som er aktiviteten, eller som er hele poenget, som er verdien. Altså det er å gå til en undervisningstime for meg. Jeg kommer alltid inspirert ut av den. Jeg føler absolutt at det er givende og utviklende for meg selv å undervise. Både som flautist, men også som person, som medmenneske egentlig.